ny video! Altså, det virker som jeg har sånn tics eller noe, fordi jeg starter da til videoen min, så sykt merkelig. Men halloisen, folkens! Nå så tenkte jeg, ja, hjertelig velkommen tilbake i senga mi. Her er det en liten stund siden jeg har sittet, fordi jeg vet ikke, jeg føler at jeg bare har gjort vlogger den siste tiden. Jeg beklager for det. Jeg skal prøve å ha litt mer variert innhold. Det er bare, vlogger er det som har vært det mest naturlige for meg for tiden, så derfor har det blitt sånn. Men yes, i dag så kjører vi på med en runde to. Nei, tre! Tre! Vi kjører på runde tre av at dere roaster meg. De videoene går veldig bra, og jeg synes at det er hilarious. De videoene her tar sikkert lang tid å lage for meg, fordi at... Altså, jeg vil jo ikke lage deres meldinger på forhånd, fordi da ser jo jeg hva dere skriver, og da får ikke dere min reaksjon. Jeg leser det første gang, så derfor så tar det jævlig lang tid, for jeg sitter som regel på de videoene her i hvert fall en time, og bare blar og blar og blar og blar. Jeg la ut tre bilder på Instagram for en time siden. På det første bildet har det kommet inn 298 kommentarer, på det andre bildet har det kommet 191 kommentarer, og på det tredje bildet så har det kommet inn 162 kommentarer. Så det har cirka kommet inn 650 kommentarer til sammen, så det her blir jo gøy. Så er dere klare? Kjør! Så det første bildet jeg ba dere om å roaste er det bildet her. Classic blond. Tissegul. Så jeg kommer til å få høre mye om tissegult hår, eller fargen jeg har i fjeset, at den matcher drinken min, eller noe. Det er i hvert fall det jeg tenker på når jeg ser dette her, så la oss lese hva dere har skrevet. Her var det mye oransje nyanser. Ansiktet ditt er rødere enn det du drikker. Har du sett et spøkelse, eller var drinken for sterk for deg? Kvisene dine er større enn fremtiden din. Du burde gå til det sykehuset slash hjelpen i bakgrunnen. Den kvinnelige versjonen av Donald Trump. Prøver du å drukne deg selv i hårbleking, eller? Eyebrows on fleek? Skulle ha gått til Specsavers. Vet du, ja, ja. Du ser ut som Amanda Bynes på rehab. Du trenger en dusj. Skvatt litt, jeg. Paradise 1980. Glow in the dark. Fikk du gå sånn? Hvorfor roaste deg? Du ser jo roastet ut fra før. Fantes ikke lilla sjampo på 70-tallet? Ser ut som du ikke trengte å bruke refleks om natten. Hadde du dårlig tid en morgen? For det ser ut som du mistet livsgleden hjemme. God camping! Er du hoven i trynet? Yes, det var det første bildet. Der var jeg faktisk 15 eller 16 år, og jeg var på min første sydentur. Min første sydentur, min eneste sydentur med en eks. Og ja, jeg var blond. Jeg var blond i kanskje 3-4 dager når jeg var der nede, så farget håret brunt. Heldigvis. Men det var faktisk mange av dere som skrev sånne der laserøyne, eller oi, du kledde ikke røde øyne og sånn. Men jeg vil bare si at det er på grunn av blitzen at øynene mine ble røde. Fordi det virket som mange av dere trodde jeg brukte linser eller noe, og det gjorde jeg ikke. Yes, da hopper vi over til neste bilde, og det ser slik ut. Yes da, jeg ville synes, alltid likte oppmerksomhet. Uansett, negativ eller positiv. Skal vi lese hva dere har skrevet? Yes, let's do it. Hei på deg med noe hvitt på øya. Hvordan snapper man med de telefonene der? Dette her var før Snapchat. Har hatt et liv før det også, vet du. Hva enn du prøver å kysse, så har det stukket fra deg. Pukkelrigg i ung alder. Jeg tror det bare var pelsvesten som var sånn. Søt da. Før iPhone-tiden, ser jeg. Du liker jo fortsatt sølv, da. Tipper øynskyggen var dyrere enn telefonen din. No mirror makeup challenge, eller? Oi da, fuglebæsj du har på øyelokk, eller? Sånt skjer. Skammer du deg aldri om hvordan du ser ut? Hell no! Den, jeg har ikke kommet over deg, men jeg er for kul til å vise deg stilen etter at kjæresten din har slått opp. Du har forandret deg litt, da, heldigvis. Med den lange halsen der går maten du spiser ut på dato før den treffer magen. Kjære Nelly, du som tror du er en stjerne. Markus, faen jeg. Skjønner ikke helt hva jeg skal roaste her. Sminken din er ikke noe bedre i dag. Hørte om å blende. Stop it. Get some help. Blanding av ringeren i Notre Dame og Fiona fra Shrek. Jeg skjønner faktisk ikke hva det er med den jævla ryggen min der, ass. Yes, sir! Det var bilde nummer to, og som sagt så gikk jeg første videregående her, og det er egentlig jævlig flaut. Ellers så, men... Jeg tenker, jeg er glad jeg har hatt i periodene nå. Nå ser jo førsteklasse videregående ut som de er 30 år gamle. Så jeg er veldig glad egentlig sånn sett at jeg hadde den perioden der. For da har jeg noe å se tilbake på. Tenk dere som er 15 år nå. Når dere kanskje blir YouTuber en gang, så kommer dere ikke til å ha noe å roaste, for dere ser jo fucking voksne ut allerede da.
Yes, det tredje bildet det bildet her, og det husker jeg, jeg ble så stolt av, fordi som sagt så sleit jeg jo veldig mye med kriser når jeg var yngre, og her fikk jeg liksom til å, ja, duse de bort, ja, sammen med resten av hele bildet, så ja. Jeg husker også at det bildet her det første bildet folk brukte når de faket meg. Jeg husker det var en jente som kalte seg for et eller annet, men det var ikke meg, men hun brukte det bildet her. Og jeg synes at det var litt sånn kult at noen faket meg, for det betydde at jeg var så pen, og selv om jeg bare, åh, det er så teit at noen faker meg, åh, skatter et liv. Ikke sant, det var litt gøy. Så jeg var veldig stolt av det bildet her da. Så det ut som jeg hadde bitt litt pupper. Men det, ja, får vel høre her at jeg ikke har det sikkert. Yes, la oss lese hva dere har skrevet. Huden din jo mer redigert enn Beyoncé sin. Oh, ja. Holy shit! De leppene da. Jeg vet ikke helt hva som er verst, kvaliteten eller ansiktet ditt. Når Paint var det eneste redigeringsprogrammet du var pro i. Lånt høvelen til pappa for å fikse brynna. No filter, no Photoshop, all natural. Yes, der har det meg. Jack Sparrow costume! Fine pupper? Eller nei, de er borte. Ja. Der kom kommentaren, vet du. Admiral P. Hvem prøvde å imponere her egentlig? Ikke meg i hvert fall. Takk Gud for at Musical ikke fantes når dette bildet ble tatt, sier nå jeg. Kanskje litt igjen i der. Når bildet ikke engang blir bra i svart-hvit, da det bare å legge opp, ja. Når du snur til frontkamera. Asj. Yep. No filter. Nappa litt mye bryn, kanskje? Jeg skjønner hvorfor du vil ta silikon. Den har jeg hørt før. Sliding into his DMs like. Hva skjedde her? Ser ut som du har et ekstra nesebor. Ja, nå ser det. Yes, folkens! Det var dessverre alt jeg hadde for i dag. Dere er flinke til å roaste, da. Det skal dere ha. Og som jeg har sagt i tidligere videoer, oppfordrer jeg absolutt ikke til å roaste. Men det her er en challenge jeg tar fordi jeg takler det. Og jeg vet at det her er noe dere sier bare for å si det. Det kan godt hende at dere tenkte det når dere så meg. Vi alle ser forskjellige ut, og sånn er det bare. Vi får bare godta det. Og yes, jepsi desi. Tusen hjertelig takk for alle bidrag. Det er sykt gøy at dere er så engasjerte. Jeg håper virkelig at dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp. Gjerne kommenter i kommentarfeltet om dere har noen ideer til videoer jeg kan lage. Og så snakkes vi i neste video. Hei da!